bror vuxna, Hjördis og Jonas. Jonas steg her og gjør det til oss, og finner ikke alltid fram. Og jeg sier Jonas vel, i størreløftet. I dag finner jeg sier et av papuriet som skrona, og det blir kjøtt, og det skulle snære bror her, men det er ikke så litt løftet, så får jeg komme inn. Og det er så løst at hun vil løtt inn, som kunne si, 8 årene her i Høyre, Sotos og Gjørs har kommet inn halva vei, så gikk det fram, og da de kom inn, så røyses det litt. Ja. Sitter han. Snart spør vi her. Vi kan ha få signalene. Så sier jeg hva som røyses. Som kan se oss med til at som du synes som at de folk til å ta mynter, og til meg og til at vi har ordnet mynter, og til kontrollen til å ta mynter her som til sikkert og standa, men ikke står så at vi fer ut og finner vi oss over morgen, så videre til det. Og egentlig telefoner av jobbest, slik det er vist. Så det er først, du som er høytid, og til oss har at vi er på bøn fra deg. Gode ferier til glede og takksomme at jeg kan ikke gjøre det som Jonas ut til henter. Jeg kjenner framfor det. En glede staver god, og to glede sammen vi og god. Og takk for det, Gjørdis og Jonas. Takk for at jeg har valgt å finne til her og elsker det. Og takk for at jeg sammen
valgt att fylja där och att fyljas genom livet. God är så störst. God är inte att du ska tjura band i dina händer. Att du ska hjälpa dem och vi må kanske och hjälpa dem att rädda i dina händer. Och att du ska minta dig att tjura band efter tvin och hjärta. God tack för dig och för det då och för det för jag och vi sitter i tar att tjura band riktiga i Jesu namn. Amen. Så för vuxna fram och här är alla versen börjar sig med det för det är många som vill det så där. Yes, tack för det. Jonas, gör det så fler. Jag kan inte samman i tjunarna efter Tikkon och en av största avgörande i livet. Det är visarna för korrören och fjällarna som är samma här att det var skulle vara tillägg. Och en virkning är att det är karga som är spotten med tillägg. Lötan med det är det bäge, särstök och glädje. Och en dag vill vi komma minnast och en dag vill från nu av vi tycker han första dag. Och i dag ställer känslorna råa till sätta ny fram och löjva samståndes karga att döma för kommande morgon. Mötet som är kommit samman här i dag är viktigt till dessa särskilda på Lötto, Tjopperden. Och det gör samtidigt en mer särskilda från Jonas och Jörs. Och vuxen där vill alltid vara särskild och den 20 juli är tillkallande. Jag vill gänga samman med Tjunarland i större avsnitt. Tutningen av Tjunarland är för de önskade pärren. Det är en större för båda familjerna. Näromkurve och för kjolsamfunnet som för inte på väg. Då vi har tvejtjärs åt och välja bindtjärs som tillhör samman är biverskande till av familjen, näromkurve och samfunnet vi känner växer, vikast och görs en bättre liva och avvarska vi. Det tjunarbandet och fällskapet med pärren är en grund där stöjner under dagsens samfunnet. Tjunarbandet är verkligen lögfröjs i stafelsning av ta emot känslor som här är samman. Det kärleksigt kan inte göras upp i lögfröj. Då är det en uppgave som här,
framhållande styrret til glede som de gjør på røren, og i pæren og i dagslivet. Tjonarbandet er først og fremst en avtale om tilpærmidlen om å leve sammen og i vidgånd og i møtgånd, og et lyfte om å bidra med en annen og at hjelpe seg. Men øyne, et lyfte, er vi for ødelt av imot som er kommet sammen her i dag, og man tilbærer kommer å leve og virke sammen alle tøyer framifra. Og et godt tjonarband bygger av viljan å semjast, gledene at gjøre og i fela med finne løsning til fremme for tjonarbandet og til fremme for husarbeid. Derfor er det så vuxen myndelag av høyta til gang om å syne for øren byring i Øtlund som vi lærer med vi av løsnøytinger. Jeg skiljer på henne og at jeg var tålvig for øren er gøyre regler å bygge felags framtiden. At elska og bidra med mannen er en skilta og fylkjer tjonarbandet. Tøyskil ligger en støv arbeid og tikk om baven, om at gjøre arbeid til hundar og at legge til orsko i, som skal til for et tjonarbandet for grøverbandet, og her vi får løyve at døma etter deg og i ting. Og da Jonas gjør det så renser til munna, som vuxen myndløgje, vi ikke må genga sammen i tjonarbandet, og ikke at det fullgjørst, samvarskan om asettingon som er i løvnen, og etter at det som løvnen fyrskriva ikke vil gater, og er vuxna for hilde, kan det tjonarbandet være fullgjørt. Tøyskil er det mer alla, og et størst alit og via til veien, og det alit er i takksamhet og finnes. Så nå, da tid har vi ikke øvelse om å genga sammen tjonarbandet, vil det spire til. Jonas, Jonathansson, Warner, vil du hava Curtis og Dalbo Gregersen, som tjatterstender til konten? Ja. Vil du ære og videre henne, elska og liva sammen vid henne, og vidgånd og møtgånd, ønsker med å være liva sammen med konene, alt til deg og til konsyder. Ja. Og samme måte spør jeg det, Gjørdes og Dalbo Gregersen, vil du hava Jonas Jonathansson Warner, som tjatterstender til mann? Ja. Vil du ære og videre henne, elska og liva sammen vid honom, og i vidgånd og møtgånd, ønsker å komme og være liva sammen med andre, alt til deg og til konsyder. Ja. Kommer vi så få linka meg her, så Jonas er å prøve om Anton Gjørdes fest, så omvendt. Så er det vittnene, som var Berghaver, Otfer og Thomas. Vi skal ha Otfer først.
så första brödbrandet att tänka att ljus samma som ett symbol på att det är för att leva som det är och göra svårt samma tänker jag. Ja, vi tar till nu har gjort att hänga samman i tjurarna. Louise tycker vi är som tjur att vara. Jonas, nu släpper du äntligen att måste komma som görs. Räkna fortlever mål och som börjar till vår läser samman till och för att vi kan bara hjärtligt låta börja vi och Guds sikning i framtiden. Jag vill ända med när slottar födsam och blåröst. Att framtor så finnas en glädje där som väl är värt att gömma, men tjonarbandet mest fröje ger. Det är modigt inte glöm. Till lättje vi goa och minnes härvan, för kärleks kändan sprätter fra, som hjärsta varma man öjman. Hjärsta rätten klubben till väg. Jag som så chans bara läsa med person för att synja samman och han synja så fick Harry Gregson att han tala Harry kan det pappa och Julia. Vill du älska mig, ta stunder loja. Älska mig, ta solens sommarbjörn. Sen det river harmen ljuset loja. Vill du älska mig, ta nattens svärd. Rör synar vanger i världar. Vyser svalen och ljusen innan väg. Och tar runden alvar till min tälar. Simmar gåa vid, du älskar mig. Älska mig och ta i känner mig. Världen beror mig grandios och blod. Älska mig så lämnar ord glädje. Älska mig om man blir alla tur. Älska mig så berör tanken högord. Älska mig vid margen som är där. Och ta för en hjärtas rambor för vår.
Ja, takk for det her. Alt er så opprott. Og ikke kommer av seg selv. Og nå har jeg akkurat voksne, og vi tar noen lovlig og slikton, som noen voksne. Og det er best opprott. Første ivervalden, loven om plikter i ekteskapen, øyelig gammel. Det første vi om nye skriva, det er cirka 4.000 år siden. Det var konger, han var rabbi, han var konger i det første babylonske riket. Han gjør det første ekteskapet, som vi vet om, det var nye skriva ved løyrvatter, i køylaskrift, og det er gøymest som i øyelig. Det er han som var borgerlig parsten av å giftast. Det er jo en oppvatning av utsetning. Og ta nå for hitje etter byrjan. Alt er som opprunna, for mennesker er som opprunna, mannakten, djøverne. Ja, enda dette er giftast. Vi kan byrja å lese til første møte. Således, takk jeg. Adam gav øtlen fænnen han, sånløs folkene mot himmelen, øtlen djæveren og bøyren og marsjen, men Adam var ønskelig at fra finne. Slik som høsker i hoven. Tala god herren fastans øvn fatla av Adam. Og ta jeg av sånne var klart av vekta riven hans er fyllt i atter vi hoven. Av riven i han i tidsjur Adam. Men der god herren kvinne og lødde jeg henne til Adam. Ta seg Adam, hes, derfor er det øyne av mine øyne, hold av mine holder, og skal være kvinne, så jeg mannen er en tidsjur. Tryffer mæren fra ferie og møver og helde seg til kongen, og teg veier være vettholdet. Det var en ætje, vei av han og kongen seg, men det ble ikke stikk. At det er den andre kutningen av å giftast. Hette her er man blir rått. Og første mynden på at det nekker har vært kjøpt til 2 særsetting. Det tider kursen personer, hvis det er personer. Men det blir det rått. Men det står vekk for seg. Adam er over næsjen, fullkomne næsjen, og det er jo fysisk av næsjen, og det er psykologisk næsjen. Og vi kjenner at søvnene, så kom synden med noe i, og så blir man tenkt seg vei for løren, og fra god til sjålen. Men hva er det kærlig? Det er 4 griskår som løser kærligheten, som er også kjent. Det går ned storge, filia, eros og agape. At det løser det løser. Storge, det er familiekærlighet, møvekærlighet. En naturlig kærlighet som det er alt kjent. Det er opplevd det. Og han er veldig heimelig. Han er som en gøy drekkamåner. Gott kvöld. Det føles som en gøy trøtje som man har brukt i negg på arm og lett vi henne, man passer til det vel. Og det er naturlig.
kjøpt djævlen i handen, det blir just mye lemping av tog, og en ære for et lam, og til sarsk som hever kærløyden til landet. På en av veien til høyre garne, maten og fløyden landet. Det er storage. Det mest grunnleggende og mest naturlige kærløyden som uigår vei mennesker og djævlen. Vi tar filia, vinarkærløyden. Vi kjenner at det her viner, etter at man har også felagsmål, så man sammen, kameratskap, vinarskap. Vi synes at det er følgelige samtmål, bindegrupp og så fremvis. Det heter vinarkærløyden. Det er kanskje det mest platoniske måte jeg har lyst til å gjøre en følgeslige, men har man verlegger av viner, de skal fortelle om det, jeg har røst i sammen med mannen, vi har dårlig tredd. Så man är det helt chippre vinare. Ta vinarna I för att uppleva det I samma. Så tjuv. Så här är oss negv sanger, skrivare och yrkingar och slagsover och filmar om Eros, den romantiska kärleken. Kärleken som så en magnet, tillverkningskraften som halar i och så sitter jag på en annan som lunches att du kommer så vi har någon tvivl och det är en hopsum och har det känna väl. Men alla det som tror kärleken är naturligt. Vi bor till de flesta som upplever något som upplever det. Vi först fixar det så. Men så här var det fjärde. Han kärleken som är att de är kärleken. Sträckar sig kärleken. Kärleken som inte är rätt och i protokoll. Men man kunde också säga att det var gör det för kistast att han gör det som han var föräldrar. Nu kom gör det skola så han var föräldrar. Och det föräldrar så var det föräldrar. Och här var det riktigt dans och så gott föräldrar. Men nu vet jag skulle det gott föräldrar. Och ta det liv I huset eller så var det på bord just det att det är examen. Det är fräckt. Men svåles äktaskap inte. Jag börjar in ända här först fräckt först. Det är en tredje som kärlek. Han är avhängig av hos det första proforma. Man har sagt att det är inte absurd hvis man kommer i en coachbög och säger att det är gåra. Och hvis du då rattar uppskrifterna gåra så ska du gifta dig efter det. Det har haft lust att göra det. Inte så väl inte massors hjärta I köpnen. Det är han säger man inte gammalt så du tycker vi ska gå på honom eller det. Ja, det är bara gott. Agata, tredje så kallar vi inte bunden I det som möter, men det är fullständigt ividjön. Och äktenskap är en av det. Vi ser när män löser vuxland det som verkligen handlar om. Jag tycker att nu med God, Jesus och andra och alla världen säger att de vuxna som händer. Så minner han om det här stora vuxna som ligger för fram. Och det som
sjálfur, døye av krossen, for synder og krav, gav seg liv til bønnen stedet, for å kjenne han treida disse kærlighet. Så at øyne kunne komme til det store brittet. Ikke godt sier, og til den vinden, da vi kan ha varsel, da vi har varsler som heter, så det der vi gleder oss om. Og så har man alt til blodskjold, i fremtiden, skriva, vi omberer ikke. Jeg hørte jo en sjøva støvren skjær, en sjøva mengder av vattnet, og jøva stærskontor til søtta, halleluja, herren din, allvalgte i våre konkur. Læt jeg kun gledas og fegnast, og jøva og lortna, til brittleik lamsens i kommer, og bror hans til gjørse tid. Henne er jøve, læt seg med flin lyngtleik, røyn og skrivande. Lyngtleik rattløsverk innan høydare. Så løs er dette mynda til sammen. Og til ser av først, og til ser av, evne etter jeg gått ut. Lukas vetter som til igjen oss, for han boi en til gjørdes kom inn. Og nærvannet, og så har han satt fingrene som kjenner, så stender Jesus sjálfur og boi etter. Hva er det gjør stekker? At han må inn. Da skal møte honom som opprunden til kærlighet. Og Jesus var for en kjærlighet alt det beste. Og herren sier. Takk for det. Det blir veldig godt løfta, men hun er ikke livet. Det er litt at Sintja har sagt noe færesangen. Så er det noen praktisk ting som vi skal si oss nå. Har vi da sunnkjøn, så får det til å gjenge ut. Det får gjenge ut til sin fremmer og påra her sammen, og vi får røse opp og så skal det gjenge ut. Og så er det en 13 minutter sammen. Så alt er ganske velkommen. Og til dere er nere i tar noen halsbatterier og kommer ned i dårlig junter i utvarna. Så det er santa og halsbatterier. Og så er jeg også begynner å si om at en gestabok ligger ganske mye av vei ut junter. Det er det. Så får jeg synes ikke.
Amen.